President, jeg noterer at forskjellen mellom det eneste saliggjørende og fullt kaos er ett eller to opptak. Så enkelt er det altså nå, så enkelt var det tydeligvis ikke de foregående 8 årene. Representant Mandt takket for et godt forslag, hun takket SV for det, og da vil jeg gjerne peke på første, det vil si andre setning i forslaget, hvor det står «Rødgrønne regjeringen innførte full barnehagedekning». Det gjentok også representanten Mandt muntlig her, og videre i en merknad fra Arbeiderpartiets medlemmer så står det at det at man ikke innfører to opptak, det vil virke mot målet om full barnehagedekning. Så spørsmålet er for så vidt ganske enkelt. Ble det eller ble det ikke innført full barnehagedekning under den rødgrønne regjeringen? Mandt. Det ble innført full barnehagedekning under den rødgrønne regjeringen med de opptakskriteriene som var da. Veldig mange kommuner har jo løpende opptak allerede i dag, som også representanten Tønde var inne på. Vi ønsker likebehandling sånn at det er mulighet uansett hvilken kommune du har i, og derfor så ønsker vi også å smøre systemet med de pengene. Men full barnehagedekning, ja, for den gruppa som allerede lå inne, og så vil vi utvide sånn at det ikke skal være tilfeldig hvem som når du er født på året. Og det er jo også representanten fra Høyre vært opptatt av, at ikke du skal fole deg og få en unge før barnehageopptaksfristen går inn. Og det var viktig. Og så til det i forhold til at vi stresser to barnehageopptak som det eneste saliggjørende. Nei, vi gjør ikke det. Vi ser at det er en vei å gå som vi er nødt til å gjøre. Og vi begynte et steg på veien med å gjøre det for å smøre systemet med de 241 millionene, og som vil gi 2900 nye plasser. De fjernet Høyre, for de ønsket ikke å smøre og innføre to barnehageopptak.